Da har vi gått fra originalbesetningen fra Odda. En musiker med lang militær utdannelse, nemlig tidligere dirigent og musikalsk sjef I marinemusikken. Nå inntall fredagen, så var han dirigent og musikalsk sjef I gardemusikken, nemlig major Bjørn Bogetvedt. Topper karrieren her I dag, kjære publikum. Jeg vil fri I skyhåndera, sømmedua, jeg fri I skyhåndera, sømmedua, jeg vil ha fri I skyhåndera, sømmedua, jeg vil ha fri I skyhåndera, sømmedua. Vi ser på stilmiljøet her I Vrakpant.